Jeg heter Ann Toril, bor her oppe med mannen min Oddgeir, og så dotter mi og Anniken. Ja, nå befinner vi oss i Kvam. Det er i Nord-Fron kommune i Gudbrandsdalen. Det er vel cirka 2 år siden da prosessen begynte med at vi gjorde et valg om at vi skulle bygge bolig. Nordbus er jo ganske kjent byggefirma her i Nord-Fron. Det var liksom ikke noe vanskelig valg for oss å velge dem. Den prosessen har vi vært veldig fornøyd med. Ja, alt har gått på skinner, ikke noen utfordringer, bare positivt. Jeg er veldig fornøyd med kundebehandling. De har tilpasset seg oss og vært veldig på tilbudssiden i forhold til å hjelpe og tilpasse våre behov. Da. Så har jeg jo bodd på litt forskjellige plasser de siste årene, og gjort oss noen tanker og var egentlig ganske klare på hvordan vi ville det ha. Vi hadde ikke lyst til å ha like, typisk funkishus og ikke herskapelig, men vi ville ha litt like, moderne. Samtidig så ville vi ha en løsning der vi følte at det ble litt like, hjemmekoselig. Da ble det jo lunhuset som vi tok utgangspunkt i. Altså, vi kjenner jo at lunhuset er, men at det er omtegnet og gjort det til vårt. Da. Vi tegnet jo liksom, denne her hovedetasjen først. Vi var veldig bevisste på at jeg og mennen min også har et hus der vi kan bli eldre til. Så det var viktig for oss på en måte å ha alt på ett plan, og da kom jo litt underetasjen litt etter forhold til volumet der. Samtidig så var det viktig å ha nok soverom mot alle ungene, så da har vi da i underetasjen og et stort oppholdsrom, slik at de har mulighet til å ha litt space når de er hjemme. Pluss at vi har da en ungdom i huset, så det er greit å ha mulighet for ro der da. Så har det vært 3 tak i hele huset, bare for å få det litt mer dempet. Ville ha inn litt fargo. Ja, litt like lune fargo som gikk litt undinan, uten at det ble for mye farge. Det er jo akkurat ferdig nå med planering og muring. Så nå er det jo ferdig sådd ute her, så vi venter på å få plen. Og så har vi en veranda og et inngangsparti som skal bygges til sammen. Nå har vi bodd her i 1,5 til 2 måneder. Det er kjempedeilig å bare kjenne på at man på en måte har sitt eget at og kan slappe til å nyte. Og være hjemme.